Men du nevner overvåking, og du plasserer det i et naturlig og fornuftig perspektiv, jordskred og så videre, oljesøl. Men kan vi frykte også at den typen overvåkning som disse satellittene muliggjør, er av en litt mindre gunstig type? Jeg tenker på det kinesiske samfunnet for eksempel, der mer og mer blir overvåket hele tiden. Er det en fare for det? Ja, det tror jeg absolutt vi må regne med. Nå finnes det jo allerede i dag et stort antall militære satellitter. Er det vel ingen grunn til å tvile på, uten at jeg nødvendigvis skal påstå at jeg er ekspert på det. Men satellitt brukes jo i stor grad allerede til informasjonsinnhenting og overvåking.